Vi må bare be dem som har små unger om å ikke la dem springe bak scenen, for det kommer til å smille litt og sånt, tror jeg. For nå skal vi nemlig ha et band som ikke har et så veldig godt rykte på seg. De skriver ekle, heslige tekster om mye som homo og alt mulig sånn rart. Her da vi! Det er ikke meg, ja. Ja, da vi er bak her i hvert fall, så kan jeg hente meg. Hat! Hva er matet, vet ikke jeg, men? Thank you.
Håkon! Ok! Er det hot? Vi spiller bare skit. Så... Vi skal begynne med songtalk. Hvis dere kommer litt nærmere, så... Og kom igjen da! Drittsekka! Ok, vi kan begynne den vi. Hvis dere ikke vil høre her, så får dere bare fjerne dere! Det er en sang som heter For å fjerne her. Det er ikke for alle alle. Det er for Kalle. Ok, da tenker jeg å begynne her da. Ditt foreldre og griper inn. Ok, det var den første låten jeg laget i fylla. Når jeg var full, så klokka... Ja, den laget da jeg fylla. Nå skal vi fortsette med en låt som heter Feir. Ja, jeg skal ta en låt, men... Ok, vi tar en låt som heter Morten Harket. Men han er jo ikke så fin da. Så... Det er jo greit. Tore, synes du Morten Harket er fin? Nei, det er jo gikk. Tore, synes du er søt? Så skal vi ta en gammel låt til da, som heter for Puss My Pat! Så det er sånn, Kai Helle, han kom fra og søng litt. Han har gått åt. Ok, vi tar den her. Kai fra og søng. Tore, vil du hjelpe å søng? Tore skal søng, la meg. Søng vi Puss My Pat, Tore. Puss My Pat, min svarte og pat. Puss My Pat. Hallo, jeg har et fulle ræv. Thank you.
skal vi ta en rolig sånn tok som ligger og kosa deg. Og så ser jeg oppi, så ser jeg galt opp. Ok? Begynner vi? Jeg går med en tid. Dedikert til dere. Det er en hit. Det er hiten vårt, altså. Det har vi kalt for kvisa og bilder. For alle som har følt trofé, dere går til Gunnar Gren og hender dere. Han har sånn spesialsalv, særlig mot bilder, se. Hva han mente med det? Det husker jævlig bra, se. Han har sånn informasjonsklubb om kvisa og bilder. Ja, det har han. Så han har svaret på alle spørsmålene, hva har eventuelt om det? Det er mange med kvisa og bilder her, ser jeg. Du kan jo gå hit da. Du ser her. Solt og flakt med solsen din. Thank you.
sang som heter for Svirflis på taket. Vet du hvor mange flest du tatt på? Var du skeptisk? Ja, når det er Svirflis og sånn, jeg kjøter Svirflis og sånn, og en Gunnar Gren sånn. Ja, sånn. Informasjonsspill. Var det sånn, ja, det er sånn. Sånn spesiell fagmann, kan jeg si. Ok, vi skal ta en sang som heter for Svirflis på taket. Under det på. Norges. Det er, skal vi se hva heter igjen da. Hei, hei. Hva er det så uvendig alle? Ja, det heter for Mani Dassen. Eller Septic Dissen da. Som man kaller det. Ja, når man sitter på dass alene da, så må man huske på å ta med noen eller fra. For her i dass sitter jeg med en mann. Septic Dissen, Septic Dissen, eller Gunnar Brev. Og det spørs å dro der. Han er så støtt. Han er kvist av
heter Lille Frøs. Mein Idas! Mein Idas! Ja, jeg vet ikke, skal vi si takk til her, du gir ham en liten applaus. Ja. Vi skal ta en liten repetisjon på opplegget resten for kvelden. Nå er det Perfect Bitch som skal til pers. Etterpå blir det møkkarock med stut, No Name og Guest Stars, Flippa Hormoner, Blues Busters, Dolce Vita, Mercy, BBC og Gutta Boys.